Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny vlogg. I dag så er det torsdag, vi er fortsatt hjemme i frivillig hjemmekarantene, og Lone er på besøk. Jeg har baka rundstykker, og nå har jeg akkurat satt dem inn i ommen. Og i dag så tenkte jeg rett og slett å ta dere med på en skikkelig sånn Q&A-vlogg. Jeg synes egentlig den type videoer er den beste, når man på en måte svarer på spørsmål underveis. Og jeg har gjort det et par ganger før, og da fikk jeg veldig god tilbakemelding, så jeg tenker at vi kan gjøre det igjen. Jeg har også faktisk hentet meg en ny bil, altså Lisa meg en ny bil, hentet den her om dagen. Og det er veldig, veldig stas og veldig gøy med en ny bil. Jeg har hatt den andre i 3 år nå. Nå bestemmer jeg meg for å lease en annen type bil, helt annen størrelse, helt annet merke, allting. Så det er veldig uvant og veldig gøy, men det er ikke sånn sykt mange steder man egentlig kjører til nå, bortsett fra liksom butikken og hvis jeg skal hente eller levere noe eller sånne ting. Og så må jeg bare spørre dere om en ting før jeg svarer på spørsmål, og det er hva syns dere om kamerakvaliteten? Fordi for meg er det egentlig litt sånn uvant, og så vet jeg ikke helt hva jeg syns om det kameraet her. Om jeg er skikkelig fornøyd, eller om jeg liksom bare er litt sånn meh. Og det er jo klart at jeg gidder ikke betale 12.000 for et kamera som er meh. Så fortell meg veldig gjerne, etter å ha liksom sett litt av videoen, hva dere syns. Fordi jeg syns, fra forrige Sony-kamera jeg hadde, så syns jeg noen ganger at det blir litt sånn gråe bilder. Og at det ikke blir så mye kontrast, og at det ikke blir så skarpt. Jeg vet ikke om noen har erfaring med Sony-kameraer, eller sånn generelt, om det er noen kjempebra innstillinger. Jeg har prøvd å se masse YouTube-videoer, men egentlig ikke kommet frem til noe. Så kom gjerne med tilbakemeldinger, og hvis du er rå på Canon, nei, mener Sony, så må du gjerne også prøve å hjelpe meg for å skjønne det her litt bedre. Spørsmål nummer 1. Er det noe du ville gjort annerledes i livet? Altså, det er veldig sånn at jeg kan tenke tilbake på ting jeg har gjort, og så være litt sånn, åh, jeg skulle ønske jeg stolte mer på meg selv, jeg skulle ønske jeg lyttet til hjertet mitt, og ikke brydde meg om hva andre tenkte. Og jeg mener, det er ikke sånn at jeg ville gått tilbake og endret det, fordi jeg har jo lært noe av alle mulige situasjoner jeg har opplevd i livet, både på godt og vondt. Men jeg tenker jo at det er ganger hvor jeg kanskje har kranglet, og jeg tenker at det har vært unødvendig. Men samtidig så er det sånn, vet du hva, jeg har jo lært noe av det. Så det eneste jeg kan endre er jo det som kommer, og det som er nå. Så jeg er ikke noe opptatt av å tenke på alt som har skjedd og ikke skjedd, og hva jeg ville gjort annerledes og sånne ting, fordi det får jeg ikke gjort noe med uansett. Men generelt i livet så synes jeg i hvert fall det er viktig å tenke at det jeg gjør, det gjør jeg med gode intensjoner, og jeg skal si ting med vennlighet. Hvordan har du klart å oppnå det du har oppnådd i en så ung alder, bil, leilighet og så videre? Altså nå har jo jeg jobbet med det her nå i veldig mange år, så jeg var 13-14. Det har jo ikke vært en jobb så lenge, men det har vært en hobby, og jeg har opparbeidet meg, holdt det på å si, og blitt større, og laget flere videoer, laget bedre videoer, og til slutt så fikk jeg komme inn et management som skaffet meg kommersielle avtaler og sånne ting, som gjør at man får betalt for oppdrag man gjør, og produkter man promoterer for, eller samarbeidspartner man velger å ha da. Og jeg har jo vært veldig heldig som får lov til å leve av det jeg elsker å gjøre, og synes er så gøy, og får lov til å jobbe med så mange fantastiske samarbeidspartnere, får lov til å være med og prøve å utfordre samarbeidspartnere, til å tenke mer bærekraftig, prøve liksom å være en stemme da, i et større bilde. Og man tjener jo penger på jobb man gjør, rett og slett, og jeg har vært flink på å spare, så det er sånn jeg har fått ting til å gå rundt, men jeg vil jo si at situasjonen min er veldig unik. Alle har jo ulike forutsetninger til hva man klarer, og hvor mye man ønsker å spare, og hva man ønsker i livet, rett og slett. Jeg har hatt mine klare mål for hva jeg har lyst til å spare penger til og sånne ting, og det er rett og slett sånn jeg har fått det til å gå rundt. Jeg sparer en fast sum hver måned, både på privat og bedrift, og så tar jeg meg et lønn hver måned. Hva hadde du holdt på med hvis du ikke holdt på med YouTube? Jeg tror at jeg hadde tatt meg en utdanning innenfor sykepleie, psykiatri. Hvis jeg hadde blitt sykepleier, så hadde jeg nok hatt veldig lyst til å bli jordmor senere. Kanskje jeg hadde blitt seksolog, kanskje jeg hadde blitt lærer, kanskje jeg hadde blitt sosiolog. Jeg har ikke peiling, jeg, for å være helt ærlig. Et eller annet som har med mennesker å gjøre. Kanskje jobbe i fengsel, kanskje jobbe... Jeg har ikke peiling. Veldig vanskelig spørsmål, men hadde jeg måttet ta en utdanning nå, så hadde jeg blitt sykepleier. Jeg har fått sykt mye fine spørsmål, men nå tenker jeg at jeg skal få tatt ut de rundstykkene her, og så svarer jeg litt mer igjen senere i dag. Rundstykkene er klare, og her har vi da grønnsakspostei med suragurk og ost og vanlig agurk, som Lone har vært så snill og smørt på til meg. Jeg tenkte å svare på et par spørsmål til, siden vi uansett er i gang. Har du dere lyst på barn? Altså, jeg liker hvordan liksom typ en tredjedel av de spørsmålene her handler om. Når skal dere gifte dere? Når skal dere forlove dere? Skal dere ha barn? Alt sånne ting.
Og det klart at nå har vi og Anders vært sammen i det i høst blir det 6 år, men det ikke sånn at fordi jeg 20 snart 1 år gammel og i et forhold at jeg går rundt og tenker at jeg skal gifte meg snart og få barn snart. Altså, jeg har kjempelyst på barn. Jeg har veldig lyst til å gifte meg en eller annen gang, men det ikke noe som jeg går og tenker på. Det ikke noe jeg går og planlegger. Det klart at vi har snakket om det når liksom sånn, å, i fremtiden har vi lyst på barn, og i fremtiden så har vi lyst til å gifte oss, men per nå så det ikke noe vi planlegger, og ikke noe vi liksom snakker om at skal skje nærmest fremtid. Skjer det så skjer det, for all del, men det ikke noe man på en måte, eller i hvert fall ikke vi som vi går og planlegger det da, for å si det sånn. Har du noen middagstips? Har lyst til å prøve noe nytt? Altså, etter jeg ble vegetarianer, så tror jeg vi har spist, uten å høres kokk ut, nesten bare gode middager. Altså, jeg laver så mye mer mat og prøver ut så mye nye oppskrifter. Og jeg kan absolutt lage flere vlogs og videoer hvor vi... Hvor jeg viser hva vi spiser. Jeg har allerede laget et par videoer om det. Men i dag for eksempel så skal vi spise Beyond Burger, som man kan få kjøpt på matbutikken. Dritgod burger med søtpotet fries og litt forskjellig. Og jeg føler selv nå at jeg har klart å bevise både familien min og vennen min og kjæresten min at man ikke trenger kjøtt i kostholdet sitt for å spise godt og sunt og hele pakka. Har du blitt plaget med kvisar? I så fall, hva gjorde du for å få det vekk? Altså, som dere ser her, så har jeg jo mine arr fra kviser og fra alt mulig rart. Altså sånn, det helt normalt med et ansikt med tekstur, på en måte. Det helt vanlig å ha, jeg litt rød under nesa, jeg har noen kviser på siden her, og har også kviser. Og jeg gjør ingenting aktivt for å få fjernet det, men det jo klart at jeg bruker jo hudpleieprodukter, og hvis jeg har en dårligere periode med huden min, så jeg flink til å bruke nettopp produkter da, som skal være med på å forbedre huden og også jobbe mot kviser. Men jeg kan jo også vise dere litt senere i vloggen hva jeg gjør av hudpleierutiner og sånne ting. Nå på morgenen så har jeg bare vasket ansiktet mitt, tatt på serum, hudkrem og øyekrem. Og det egentlig det jeg pleier å bruke. Jeg har et sånt en sånn tonic fra Ole Henriksen som skal jobbe mot dark spots. Vet ikke helt hvor bra jeg synes den men jeg har brukt den innimellom. Rett og slett bare for å se om det her kan lysne og bli bedre da. Hvordan får du inspirasjon til å ha en sunn livsstil, både med tanke på kosthold og trening? Altså, jeg som sagt veldig glad i å lage mat, og når jeg vegetarianer, så det utrolig mye grønnsaker selvfølgelig, bønner og sunne ting man putter i kroppen sin. Man kan også være vegetarianer og spise masse processed vegetarmat, og sikkert ha et kosthold på det også, men jeg veldig glad i frukt og grønt, jeg veldig glad i bønner, linser og sånne ting som naturlig sunn. Så det har egentlig bare blitt sånn. Hele livet så har jeg elsket frukt og grønnsaker, men jeg også veldig glad i potetgull, sjokolade og spiser det også i helger og ting og tang. Og hvis jeg har lyst på noe, så det ikke sånn at jeg går og liksom restrikter meg selv fra å spise noe jeg har lyst på. Og hver eneste dag så spiser jeg en rute med melksjokolade, rett og slett bare for at jeg kan. Så jeg får en sunn livsstil ved at jeg spiser sunn mat, men det ikke sånn at jeg går og måler hva jeg spiser, og jeg må ikke spise sånn eller sånn. Altså, man lever bare en gang, og jeg tenker ikke at jeg har lyst til å sitte på gamle hjemme og grine over at jeg ikke spiste smågodt gelatinfritt, vel å merke, men at jeg ikke koser meg da. Tips, råd til hvordan gå ned i vekt. Altså, jeg har ingenting å si på det, for å være helt ærlig. Jeg har ikke noe mål om å gå ned i vekt, og det er jo klart at alle har ulike mål, men jeg tror ikke jeg rette personen å spørre når det kommer om vekt, når det kommer til vektnedgang, fordi de gangene jeg har på en måte prøvd å gå ned i vekt, så har det ikke vært for at jeg har trengt det, det har vært for at jeg har hatt et usunt forhold til kropp. Så hele den der vektnedgang for meg er egentlig bare noe jeg synes er litt trist, fordi når jeg var 16 år, så trengte ikke jeg å gå ned i vekt, og fortsatt så var det liksom det jeg drev og tenkte på, og jeg gjorde det ikke på riktig måte, og jeg bare, nei, for meg så forbinder jeg egentlig bare det med noe trist, og generelt i hverdagen min så satser jeg bare på å spise godt og sunt, og det jeg har lyst på, rett og slett, det blir jo litt gjentagende fra det jeg svarte i sted. Hadde du planer som ble avlyst på grunn av korona? Stay healthy, god jenta våres. Tusen takk, jeg hadde jo planer om å reise til Bali da, med denne snella som sitter bak her blant annet. Og så det jo klart at man må jo liksom begrense alle planer og tanker man har hatt, sånn at det jo en god del ting jeg sikkert hadde villet gjort som jeg ikke får gjort nå. Men jeg tenker at det her for en periode, det her skal gå fint, og en Bali-tur og alt mulig annet normalt, det får man ta igjen. Hvis alle flinke til å holde seg inne og ta forhåndsregler, så kommer det normale livet vårt tilbake, og da kan vi ta igjen alt det vi ikke får gjort i den perioden her. Nå tenkte jeg da å få spist litt, og så ruller dagen på videre. Klokka den 12:25, så vi har en lang og flott dag foran oss. Det blåser veldig, men vi skal få gjort noe gøy i dag uansett.
Ok, dere. Så nå har det gått et par timer. Klokka har faktisk blitt 6. Har sagt i hver eneste vlogg siden hele koronakjøret startet at jeg syns at det går, tiden går så fort. Men ja, det gjør nå. Og nå har da, vi har vært på butikken, vi har vært hjemme hos Lone en tur, vært litt sånn rundt og tura, og nå vi da altså hjemme igjen. Og jeg har tatt med en fleecegenser, for vi tenkte å trene litt sånn. Men før vi gjør det, så vil jeg svare på et par spørsmål til. Dere jo så snille, dere har sendt inn så sjukt mye fine spørsmål. Så jeg tenkte bare å gå gjennom og svare på litt av hvert. Hvordan går det med familien din, spesielt besteforeldrene dine i denne tida? Tusen takk for et så fint spørsmål. Det går veldig fint med dem. De tar det her på det største alvor. De er skikkelig flinke på å holde seg inne, vasker hendene, og selvfølgelig så er det veldig trist at ikke vi får se dem. Jeg savner dem jo enormt, men det her er liksom for det beste. Og hvis vi er flinke til å vaske hendene og holde oss inne og holde avstand, så tror jeg verden kommer til å sakte, men sikkert bli bedre. Og det her er bare for en periode. Jeg er veldig glad for at jeg har et så nært og fint forhold til dem, og for at jeg kan ringe dem på FaceTime. Jeg preker jo med familien min hver dag. Har du noen tips til å spare penger, for eksempel når man skal flytte ut eller spare til noe spesielt? Altså, jeg har egentlig et par gode tips. Mitt første tips er å, i hvert fall hvis du har DNB, jeg vet ikke om det funker på andre banker, men jeg har DNB, så jeg går inn på den appen jeg har, og så trekkes det automatisk, jeg tror det 15 eller 20 kroner hver gang jeg bruker kortet mitt. Og det er jo litt sånn der, om jeg har 200 kroner på kortet, så merker man jo når det går 15 kroner. Men om man har for eksempel lønningskontoen sin, hver gang man bruker penger fra lønningskontoen sin, hvor det kanskje er litt mer, så merker man det på en måte ikke i det store bildet hvis det forsvinner 15 kroner her og der. Og det forsvinner jo ikke, men det settes til sparing. Og da kan du ta ut 12 uttak, altså et uttak hver måned fra den sparekontoen. Og hvis du ikke tar ut mer enn det, så blir det rentefritt, som det heter så fint. Sånn at jeg har den løsningen der, at hver gang jeg bruker kortet mitt, så trekkes det 15 kroner ekstra. Så jeg liksom handler for 300 kroner på butikken, og så blir det 315 i stedet for 300, så er det litt sånn, man merker det ikke, uansett hvor cocky og kanskje dumt det høres ut, men det har i hvert fall funket veldig bra for meg. Den kontoen vokser liksom plutselig, og jeg tenker ikke over at det trekkes 15 kroner med hver gang. Så den har jeg på en måte som en sånn buffer-slash-kosekonto hvis jeg har lyst til å liksom unne meg noe, eller hva som helst egentlig. Det er en sparekonto, rett og slett. Og så er det jo rett og slett bare å være flink til å sette fra penger når du får lønn, om du ja, rett og slett får penger inn, så husk å sette av noe på sparing hver gang. Det er litt kjipt akkurat der og da, for da føler du har mindre å bruke, men samtidig så er jeg veldig glad for at jeg har vært flink til å sette av til sparing, og det har jeg alltid fått skikkelig sånn pepp på hjemme, at det er veldig viktig å gjøre det da. Blir du lei av Anders når du er med han hver dag, eller går det fint? Altså, nå har jo vi bodd sammen i, det her er vårt andre år som vi bor sammen, vi har jo bodd i en leilighet før det her også, og vært sammen lenge, og det er jo klart at når man bare er inne sånn nå, så er det en veldig rar situasjon. Vi er jo ofte ute og finner på ting med venner, og vi er liksom rundt omkring. Så det er jo klart at man må gjøre det man kan for at man ikke skal gå og irritere seg og være lei av hverandre, holdt jeg på å si. Vi er veldig flinke på å ha egen tid og på å respektere at man trenger alene tid. Og ellers så går jo ting rundt som vanlig. Vi bor jo sammen, så egentlig så merker vi ikke sånn kjempe mye av det, tror jeg. Fordi at vi er jo så vant til å være rundt hverandre hele tiden. Hvordan var det å være med på Farmen kjendis? Altså, det har jeg jo snakket veldig mye om i den Farmen reaksjonsvideoene mine. Det var jo en helt fantastisk opplevelse, og det er nesten enda bedre å se tilbake på det nå jo lenger det går. Nå begynner det å dra seg mot et år siden jeg var der inne, og jeg er så takknemlig for denne opplevelsen, for jeg holdt det faktisk på å ikke bli med. Jeg kastet meg på i siste minutter, liksom, og jeg er veldig glad for at jeg gjorde det, og jeg er veldig takknemlig over alle mennesker jeg har blitt så glad i, og alt jeg har opplevd. Hvordan har du klart å endre fokuset på mat og trening? Sliter veldig med det selv. Altså, jeg er veldig opptatt av i mine kanaler, og inni mitt eget hue, ikke minst, at jeg skal ikke utsette meg selv for å gå og hate, begrense eller være slem mot meg selv. Og det her er en prosess. Det er ikke sånn at du våkner opp plutselig, og så er det sånn, nå er jeg frisk fra alle tanker jeg har hatt om at jeg ikke skal spise drittmat, eller at jeg aldri skal, ja, du vet, hvis man har litt problem med mat og sånne ting, så er jo det et ganske sensitivt tema. Noen sliter jo med spiseforstyrrelser, og har litt dypere problemer, men jeg har nok ikke hatt noen spiseforstyrrelse, det har nok heller vært det at jeg har hatt et skikkelig urealistisk syn på kropp og mat, og på hvordan jeg vil være og se ut, og det har liksom vært det viktigste. Og man tar jo et valg for hva man velger å ha fokus på i hverdagen, men fokuset mitt det er at når jeg trener så blir jeg sterk, og det, den følelsen elsker jeg, vite at jeg gjør noe bra for kroppen min og at jeg blir sterk. Og så har jeg bare over året rett og slett blitt mye mer passelig med hva jeg tenker og hva jeg sier til meg selv. Hver gang jeg sier en stygg setning opp i hodet mitt, så prøver jeg å endre det til noe positivt, og det er ganske vanskelig, men det har jeg på en måte øvd meg på over tid. Så jeg har rett og slett løst litt problemer og fokus med mat og trening ved å slette
trekke ned litt, liksom ikke holde så stramme tøyler om at jeg må spise det, jeg må ikke spise det, jeg må få meg proteiner, jeg må løpe tur, jeg må liksom, nei, man må ikke gjøre alt det her, man kan spise vanlige måltider, jeg spiser kanskje 6 måltider om dagen, og jeg trener, og så slapper jeg av i 2 dager, og så, jeg har liksom ikke noe sånn strengt regime, og det i hvert fall sykt viktig for meg, at det skal være balanse, og trening skal være noe gøy, det skal ikke være noe som gjør at jeg blir sjuk, liksom. Korssmykke veldig vakkert symbol i seg selv, men har noe personlig forhold til korset. Jeg har jo et korssmykke som jeg fikk av oldemora mi, og oldemora mi var truende, og... Truende? Hun var troende, hun var ikke truende. Rest in peace, kjære oldemor. Hun var ikke truende, men hun var troende, og hun valgte å gi det korset til meg når hun gikk bort. Så det korset har en veldig, veldig sterk og fin betydning for meg, og det går jeg med rett og slett fordi at, ja, jeg har den kristendommen i bånd. Det er så mye som ligger i det for meg, og... Selv om jeg ikke tenker på det hver dag, så er det hjertet mitt, og det er det det betyr for meg. Har du og Anders noen gang mistet følelser for hverandre, hva gjør dere eventuelt da? Altså, jeg må jo være helt ærlig og si det at forhold, det har nedturer og oppturer. Det har alle forhold, vennskap, romantiske forhold, familieforhold, alle forhold går gjennom oppturer og nedturer. Og jeg og, eller mitt og Anders sitt forhold er jo inget unntak. Altså, det har vært tøffe tider, det har vært tunge perioder, men mest av alt så er det selvfølgelig fine hverdager, fordi det er jo det det er mest av. Og for meg er det veldig viktig å snakke sammen, være ærlig og åpne mot hverandre, og det har alltid vært veldig viktig for meg. Jeg merker at når vi er dårlige til å snakke sammen, så, og vi kommuniserer dårlig, da går det dårligere enn om vi er flinke på å snakke om følelser og være åpne og ærlige. Og når det er en stressende hverdag, sånn som det kanskje vanligvis er, ikke akkurat nå, men når det er litt mer høygir på allting som skjer, så kan det være vanskelig å liksom hele tiden skulle jobbe med det romantiske forholdet, men jeg føler at vi alltid er veldig gode på komme tilbake til det hvis vi føler at vi er litt down i en periode. Det er jo en grunn til at vi har holdt ut på vårt 6. år nå. Så jeg er veldig takknemlig for at vi kjenner hverandre så godt, og for at vi klarer å liksom holde på det romantiske, og at vi ser hverandres behov, fordi alle mennesker har jo ulikt kjærlighetsspråk. Anders sitt kjærlighetsspråk er kanskje helt annet enn mitt, og det må man respektere og forstå, og så får man det til å gå opp, rett og slett. Hvordan var perioden fra da du gikk ut av farmen til finalen når, når alle skulle se på. Det skal jeg fortelle deg. Vi deltakerne, vi bodde på et hotell og var der et par dager, og så kom vi tilbake på gården og så finalen alle sammen. Så det var egentlig bare å sove, spise sjokolade og slappe av. Siden du ikke spiser kjøtt hjemme, hvordan var det for deg å spise kjøtt på gården? Det å spise kjøtt der inne, det var delvis problemfritt, vil jeg si. Det var kanskje det jeg ble mest mett på. Fordi vi hadde bare havregryn og kjøtt, liksom. Og så var det det ekstra vi fikk av grønnsaker her og der. Men der inne så tenkte jeg ikke noe på det. Det var vel kanskje dagen jeg kom hjem at jeg bestemte meg for at jeg vil ikke ha kjøtt noe mer. Det var bare et eller annet som sa nei. Og jeg husker at før så var jeg sånn, herregud, jeg kan aldri bli vegetarianer. Jeg skjønner ikke hvordan noen klarer å være vegetarianer. Og det er jeg liksom, det forstår jeg fortsatt. For jeg husker før at jeg skjønte ikke hvordan det var mulig å være vegetarianer. Men jeg er så takknemlig for at jeg bare hoppet i det. Steg for steg lærte meg masse om mat og næring og allting. Og nå er jeg her, og jeg synes det går kjempefint. Kan du gi en update på Function of Beauty Shampoo og Balsamen? Anbefales, spørsmålstegn. Nå skal jeg fortelle dere noe jeg egentlig aldri har snakket om på kanalen før, som er, altså det er jo ikke en hemmelighet, men det er jo ikke noe jeg har snakket om heller. Og det er det at til morgenen i dag, så måtte jeg ringe til legen for å bestille en legetime for min tørre hodebunn, som er full av flass i tid og utide, og så har jeg sykt tørre føtter. Så jeg ringte legen for det i sted, og det er jo ikke det at det nødvendigvis har noe med Function of Beauty, men det jeg skal komme inn på da er at Function of Beauty shampoo og balsam, det er nok ikke noe for meg, nettopp fordi jeg tror at jeg ikke bare har tørr hodebunn, men at jeg har psoriasis, eksem, et eller annet. Så jeg ringte legen for at jeg er nødt til å finne ut av det, fordi jeg klør til jeg begynner å blø, og klør og klør og klør og klør i hodet. Så jeg er nødt til å finne ut av det der, og jeg kan ikke bruke Function of Beauty, jeg kan ikke bruke hva som helst av shampoo og balsam. Så jeg skal til legen til neste uke og finne ut. Og så, hvis hun kanskje finner ut hva det er som er problemet her, så er det lettere for meg å finne riktig shampoo og balsam. Fordi selv om jeg synes at Function of Beauty var bra der og da, så har jeg fortsatt tørr, kløende og en forferdelig hodebunn. Så nei, dessverre funket det ikke i lengden. Og så et siste spørsmål før vi går ut og trener litt. Hva er det viktigste budskapet etter din mening? Jeg tror at det viktigste budskapet for min del, som jeg tenker på hver dag, og som jeg håper at jeg på en måte har lært dere å kjenne meg, altså at dere har lært å kjenne meg på den måten, det er rett og slett at vennlighet er noe av det fineste i livet. Altså, mimmin min har lært meg det, at hvis du sier ting med vennlighet,
så har det så mye å si for et utfall av en situasjon. Enten om det på skolen, på jobb, om det hjemme, om det i en krangel, uansett hva det gjelder. Hvis man sier ting med vennlighet, så det på en måte den som sier det med vennlighet som vinner, hvis du skjønner hva jeg mener. Så at det veldig viktig for meg å tenke at sånn som jeg behandler andre, må jeg tåle å bli behandlet selv. Og rett og slett hele det budskapet med å være snill. Og jeg har jo vært i en situasjon hvor mamma hadde en voldelig partner, for eksempel. Og da blir det litt, da blir det en unntakssituasjon. Det ikke sånn at hvis man blir slått, så det sånn, det går fint, jeg snill. Det ikke det jeg mener, for å sette det skikkelig, skikkelig på spissen. Men generelt i hverdagen så velger du hvem du vil være. Du velger på en måte hva du putter ut i rommet, hva slags energi du velger å bringe ut av deg selv. Og jeg tror at det har sykt mye å si for hvordan jeg har det, og det budskapet der, det går jeg liksom gjennom i hodet mitt hver dag. Fordi det er veldig, veldig viktig for meg at hvis jeg skal kunne forvente at andre oppfører seg fint mot meg, så må jeg være en forkjemper for at jeg skal oppføre meg bra selv også. Så jeg tenker veldig ofte på det. Det er klart at jeg har dager hvor jeg sliten, og jeg liksom kan si ting på en krass måte og sånne ting, og da prøver jeg å gå i meg selv og tenke, vet du hva, Hanna? Det der må du gå og beklage for det der kunne du sagt på en helt annen måte. Så rett og slett bare å være seg selv, være snill mot seg selv og dem man har rundt seg, respektere andre mennesker og at vi er forskjellige, vi er unike, vi ser på ting ulikt, det tror jeg er veldig viktig. Og så lenge du gjør alt i livet med gode intensjoner, så tror jeg man kommer langt. Det var det jeg ville si. Nå skal vi gå ut og trene, og så kommer jeg tilbake til dere med litt nye spørsmål og svar. Senere. Nå har klokka blitt leggetid, rett og slett. Jeg tenkte rett og slett å ta dere med på at jeg fjerner sminka jeg ikke har på. Tenkte å gjøre litt hudpleie mens jeg svarer på enda flere spørsmål. Det jeg og Lone akkurat stod og snakket om nå, var at, by the way, før jeg sier det vi stod og snakket om, jeg har tatt meg fotmaske på foten hjemmelaga. Men vi stod akkurat og snakket om at vi synes det litt gøy med sånne her type Q&A-videoer som varer litt. Så jeg tenkte at jeg tar dere med i morgen også, og bare rett og slett gjør det her til en sånn større Q&A da. Hvorfor ble du vegetarianer etter spørsmål? Nei. Noen har klart på senga! Hvorfor ble du vegetarianer etter farmen? Og veldig mange spørsmål som går igjen er spørsmål om farmen, spørsmål om hvorfor jeg vegetarianer og hvordan det funker, og Anders og meg. Først skal jeg finne en liten tonic her. Jeg tenkte bare å gå over ansiktet mitt med den her, by the way. Men, altså, grunnen til at jeg ble vegetarianer var rett og slett fordi at det er jo en veldig stor grunn at Triana påvirket meg mye. Hun snakket veldig mye om hennes livsstil. Så akkurat der og da inne på farmen så ble jeg jo litt sånn, shit, det var interessant, jeg ville vite mer om. Men jeg kom ut, så bare kjente jeg at jeg hadde vært gjennom en slakt. Jeg hadde på en måte fått spist kjøtt der inne, fordi det var liksom det eneste jeg hadde for å bli mett på da. Så når jeg kom hjem så innså jeg at jeg trenger ikke å spise kjøtt for å bli mett. Og det var veldig avgjørende da, for min del. Og når jeg kom hjem, så var det det jeg løsta mest etter. Det var chop suey, beef chop suey. Og når jeg kom hjem, spiste beef chop suey, likte det ikke at all. Hva synes du hjelper for å komme i gang med trening hjemme i disse tider? Jeg vil si at, for det første, mitt beste første tips er hvis du ikke har trent før, så ta det rolig, og hvis du er vant til å trene mye, prøv å tenke på hva slags øvelser du er komfortabel med og glad i å gjøre på treningssenter. Det er i hvert fall det jeg har gjort. Og så er jeg veldig opptatt av det at nå er det veldig mye sånn, alle går turer, alle pusler, alle spiller, alle trener, alle mediterer, alle gjør noe. Det er helt greit å ikke trene, meditere, pusle, gå tur, spille, lage mat. Det går an å bare chille litt innimellom også. Fordi nå er det jo veldig sånn at ja, man chiller jo, man er jo hjemme hele tiden. Ja, ja, men jeg mener, noen ganger så går det an å bare tenke at, vet du hva, i dag skal jeg ikke ha noen planer. I dag er det meningen at jeg skal slappe av. Det er veldig fint at folk deler hjemmevideoer, hjemmetrening som jeg elsker å se på selv, meditasjon, pusler, tjohei, men det er liksom noe med det at hadde jeg bodd for meg selv, ikke visst noen trening, egentlig ikke vært så glad i å pusle, hatet å gå tur, og så liksom sett... Kan ikke bake. Nei, kan ikke bake, gidder ikke å lage mat, og så har jeg sett liksom at det er det alle gjør. Man får litt panikk. Det er jo sikkert mange som gjør det, og da blir jeg sånn, ta det med ro. Du gjør noe alle uker i året, så de ukene man ikke gjør noe her går fint, ja. Ja, ta det med ro og følg tempoet ditt. Jeg kommer i gang med hjemmetrening rett og slett for at jeg elsker å trene. Jeg synes det er kjempegøy, og jeg gjør bare øvelser som jeg er vant med å gjøre, rett og slett. Og ting vi mestrer. Ja, at man skal føle at shit, det her var gøy, man skal ikke føle at nå gjør jeg det her for at jeg må. Og så til det spørsmålet jeg også har fått sykt mye stilt.
Dette får du sikkert utrolig ofte, men har du og Lone planer om å podde igjen? Og altså, of course, baby! Yes, altså det veldig rart hvordan det der på en måte bare har sonet litt ut, og vi føler jo på en måte at vi skylder dere en forklaring, men vi har ikke hatt noen forklaring selv. Det har bare skjedd så mye, og så har det bare rullet og gått på en måte. Vi har ikke hatt produksjonsstudio, og så har vi byttet avtale, og så har det vært jeg var på ferie med. Du har hatt masse jobb, jeg Lone var på feriene, altså sånn, det skjedde, livet skjedde. Og vi vet jo at vi har vært borte veldig lenge, men planen i hodene våre er at vi skal fortsette, men nå er jo ikke det aktuelt uansett. Det var jo selvfølgelig da vi begynte å snakke om det, at dessverre disse koronating også kommer, så da blir det jo mye mer utsatt. Ja, altså det kan jo at vi finner en løsning på eventuelt spill inn hjemme, men da... Det er noe vi kommer til å jobbe med fremover da, og vi savner det veldig. Jeg tenker at det spørsmålet for i dag. Nå skal vi egentlig bare gå og legge oss, og så det fredag i morgen, og det taco og kos, og ja. Jeg tenker egentlig bare at vi ses igjen i morgen for flere spørsmål. Sus, sus. På i går får jeg en kamera. Du var en kamera for en kamera, jenta mi. Så. Hva det som alle burde være takknemlig for, men som ikke vi tenker over? Det spørsmålet der tror jeg kanskje at flere klarer å reflektere over nå som alt det normale og vanlige blir litt dratt bort fra oss. Jeg gleder meg jo helt enormt til alt vanlig liv kommer tilbake. Så jeg tenker sånn, man tar nok hverdagen veldig fint. Man tar nok liksom det å kunne være med familie og venner, det å bare kunne trene tidlig på morgenen, det å kunne dra ut, det å kunne møte folk på grilling, bare sånne helt små, enkle hverdagslige ting. Og det synes jo jeg veldig viktig å sette pris på egentlig hele året rundt, fordi det de små tingene og den fine hverdagen som gjør at ja, man blir takknemlig for livet i det store bildet, tror jeg. Hvordan trodde du at livet skulle se ut i fremtiden for 5 år siden? Vet du hva, det et sjukt interessant spørsmål. Jeg husker at når jeg leaset den første bilen min, den Audien som jeg hadde nå, så tenkte jeg at før jeg leverer inn den, så kommer jeg helt sikkert til å ha en baby i baksettet, tenkte jeg. Og nå, når jeg leaser min andre bil, så tenker jeg sånn, hæ? Hvorfor i all verden tenkte jeg det? Men jeg tror at jeg håpet på at det skulle være sånn som det nå. Så jeg kan jo ikke gjøre noe annet enn å være strålende fornøyd med at jeg har det livet jeg har, for å si det sånn. Har du sluttet på prevensjon, mente du sa det i en vlogg. Du, vet du hva? Det hadde jeg faktisk tenkt å gjøre, og det var jeg veldig, veldig bestemt på at det skulle lenge. Men så skulle vi egentlig reise til Bali, og da var jeg sånn, åh, det litt latskap, men jeg hadde faktisk ikke lyst til å ha mensen i Bali, så jeg var sånn, jeg fortsetter på p-piller til jeg vil komme fra Bali. Men nå blir det jo ikke Bali, så jeg tror at det her blir det siste brettet jeg går på, før jeg tar en pause. Jeg har sett sykt mye YouTube-videoer det siste, og rett og slett bare tatt, liksom, digget skikkelig inn i det, og sett at det sykt mange jenter som opplever helt snåle ting med kroppen sin. De har ikke gått på det fordi man har hatt sex en gang, de har gått på det fordi de ikke vil ha mensen. Og det jo liksom ofte det man gjør, man begynner jo på det for at man ikke vil ha mensen, får man å høre av legen ofte at det det lureste. Så jeg tror at jeg også kommer nok til å få litt sjokk over at jeg kanskje får litt kviser, fordi p-piller, det på en måte stopper å opp litt av den prosessen der og sånne ting. Så jeg tror nok jeg kommer til å få ganske sjokk, men at det det som føles riktig for meg egentlig akkurat nå, rett og slett fordi at jeg begynte på p-piller så tidlig at jeg nesten ikke vet hvordan jeg uten det da. Er du jomfru? Hvis ikke, når mistet du den? Du, jeg har vært i 2 forhold i mitt liv, og det var med kjæresten min som jeg var sammen med da, så når jeg ser tilbake på det nå, så jeg jo sånn, det var jo bare fint fordi vi var kjærester. Men jeg følte aldri noe hastverk med det, og jeg synes liksom ikke at, altså sånn, det var bra fordi vi var sammen, men hadde aldri kommet til å gjort det hvis ikke han var kjæresten min, tror jeg. Så jeg hadde sex første gang på ungdomsskolen, og jeg bør ikke snakke om når det fordi det tidlig nok i seg selv, spør du meg. Ja, nå har jeg jo svart på helt ekstremt mange spørsmål før det stod sammen, og jeg håper at dere har likt den videoen her, at det har vært interessant. Hvis det noe du ikke har fått svar på, men fortsatt lurer på, så kan du alltid bare stille det under i kommentarfeltet, og så skal jeg svare der. Så da det egentlig bare å takke masse for at dere har sett på videoen, og så ses vi igjen veldig, veldig snart. Ha det!